Fakte og fint, kom opp. Beina opp, Cecilia. Fint, kom igjen. Korsryggen flat, flat, flat. Siste 20 sekunder, kom igjen. Roter bekken inn. Opp. Nydelig, kom igjen. Fin dynamic swing, Thomas. Kom opp. Good. Dance. Press. And hold korsryggen flat. Bra, Marianne. Kom igjen. Bra, veldig fint. Opp. And. Fint, kom igjen igjen. Good, kom igjen. En bevegelse. Fint.